Jeg er nå på Fauske postkontor, og jeg står i lag med skrankeleder Irene Noreng. Og hun skal gi oss informasjon om juleposten. Irene, kan du gi oss noe informasjon om for eksempel sendetiden? Fristene for innlevering de begynner jo allerede å gå ut den 15. For da går de jo ut i Stavanger-området og nordover til Finnmarka. Der går de jo ut den 16. Så det er om å være tidlig ute. Og hvordan er det da med utlandet? Det stiller vel enda tidligere? Ja, utlandet der er de fleste fristene allerede begynt å gå ut når det gjelder å sende med overflate. Selvfølgelig i Norden der går enda bra hvis vi sender med fly. Åpningstiden, kan du informere litt nærmere? Ja, lørdagen, da har vi jo åpen fra 10-3 lørdag den 10. Og mandagen har vi åpen da fra 9-6. Og så går det da torsdagen etter, det er jo torsdag den 15. og fredag den 16. Da har vi åpen fra 9-6 også. Og lørdagen den 17. har vi åpen fra 10-2, og mandag den 19. har vi fra 9-6. Det er de utvidede åpningstidene vi har for jul. Du kan kanskje gi oss noen lure tips om emballasje. Det er ikke alltid vi er like flinke med å sende de forskjellige ting. Nei, vi selger emballasje her. Både gode pappesker og andre Jiffy-poser selger vi her. I år skal vi prøve å selge det utenfor kønummersystemet. Altså, vi skal stå ute i publikumsrommet eller ute i hallen og selge emballasje så folk skal slippe å gå to ganger via kønummersystemet når de kjøper det. Men det er en prøveordning, og det skal vi prøve fra lørdag den 10. og se hvordan det går. Hvis en har veldig mange julekort å sende, har dere noen rabattordning på noe sånt? Altså, da kan du jo sende julekortene som B-post, men det er jo over 20 stykker. Og da går de jo for 3 kroner. Ikke det, så går jo julekortene for 3,50, som er vanlig porto. Når tid er det mest hektisk her nede? Det starter mandag den 12. regner jeg med. Da begynner det største rushet.